og slutt målslig ting. Fyri meg, fyri mer, og tja mer. Hva merker jeg det tingene? Det merker ikke det samme. Om du sier fyri meg eller fyri mer, så det ikke bare två måter å si samme ting på. Det merker ikke det samme. Hvis du sier fyri meg, så det samme som tja mer. Fyri meg å gjøre det det samme som tja mer å gjøre det. Det vil si at jeg finner til avløyngene fyri det. Men hvis du sier tja mer, nei, fyri mer å gjøre det, så det hvordan du sørst på det. Fyri mer, så det her oppe, så som du sørst det. Fyri mer, hvis jeg skulle gjøre det. Men tja mer å gjøre det, så det vært hver avløyngar det fer i verløkene. Hvis du sier fyri mer, så det nekka som du sitter og huksar om. Men tja mer å gjøre det òsne meira verligt, meira gjerrist, uitøkjelitt. Og det egentlig det samme som fyri mer. Du sier det i første King James at jeg har brukt fyri meg og tja mer hvert anna. Men fyri mer til noe annet. Det det som en huksar. Og hatt det som jeg huksar. Hatt det som jeg huksar om fram til. Så øyla noen ting som jeg vil se, bare ved å huksa. Til avmarska kan man lære i skola. Ja, men til avmarska kan til lærerne vita. Men det ikke avmarska hva du kan huksa. Du kan ikke huksa allan dagen. Og i stedet for ikke ikke huksa. Det måtte være tømmeligt, det ikke huksa. Det måtte være tømmeligt, alvarat oss. Kom nu huksa, kom.